Derivasjonsregler. Vi skal her se på et eksempel på anvendelse av de derivasjonsreglene vi lærte om i forrige video. Og vi skal se et eksempel hentet fra en tidligere oppgave vi så på, nemlig en bedrift som hadde totalkostnaden gitt ved denne kvadratiske funksjonen, der x er rett og slett etterspørselen, altså mengde, i dette tilfellet etterspørselen av iPhone. Så med denne totalkostnaden, så blir altså den tilhørende enhetskostnaden, altså kostnad per iPhone for bedriften, er totale kostnaden delt på etterspørselen x. Og da får vi denne funksjonen. Og denne funksjonen her, den kan vi plotte. Altså, total enhetskostnad kan vi plotte som funksjon av x, og det betyr at vi har x da på den horisontale aksen. Og når vi lager en verditabell, så får vi følgende funksjon. Og da så vi også i tidligere video at vi kan løse det her grafisk, som sier det at antall iPhone'er som er etterspørsel som gir minst kostnad per enhet, per iPhone, inntreffer akkurat her, som er 335 i det tilfellet, så noenlunde i hvert fall utifra grafen. Og den tilhørende kostnaden da, per iPhone, er igjen ved grafisk avlesning 355, så vi i en tidligere video. La oss se på denne oppgaven her en gang til. Man løser denne oppgaven analytisk denne gangen, som betyr at vi får altså et eksakt matematisk svar for det her. Oppgave A. Vil du se på grafen, hva er stigningstallet i bunnpunktet? Oppgave B. Hvilken verdi har den deriverte da i bunnpunktet? Oppgave C. For hvilken verdi av x er den deriverte lik null? Og det, hva er den totale enhetskostnaden for den verdien av x som vi fikk i foregående oppgave? Altså, vi skal regne ut denne verdien der analytisk eksakt. Og til slutt stemmer det analytiske resultatet med det grafiske. Så la oss starte med den første oppgaven, A. Og der de spør hva er stigningstallet i bunnpunktet? Og da ser vi at stigningstallet i bunnpunktet her, det er lik null. Der er det ingen bratthet. Så da kan vi tenke oss for eksempel at vi har en, la oss si at vi har en maur som er på vei nedover her. Og da er stigningstallet negativt her. Så blir det mindre og mindre bratt. Og så er du akkurat i bunnpunktet her. Og der er det helt flatt, akkurat i bunnen. Så der er altså stigningen lik null, brattheten lik null, altså en derivert lik null. Og når vi går fortsatt oppover langs med grafen, så begynner det å gå oppover, så her er en derivert positiv når vi går den veien. Da er vi på vei oppover. Men akkurat i dette punktet, så er bunnpunktet, så er altså stigningstallet lik null. Altså, stigningstallet i bunnpunkt, det er lik null. B. Hvilken verdi har den deriverte da? Og den deriverte er jo ingenting annet enn stigningstallet, så den er også lik null. Altså, stigningstallet er lik null. Det betyr at den deriverte er lik null. Og det betyr i vårt tilfelle at den deriverte av total enhetskostnad, derivert med hensyn på x, er lik null. C. For hvilken verdi av x er den deriverte lik null? Altså, vi skal finne for hvilken verdi av x denne betingelsen inntreffer. La oss se litt på det for dette tilfellet. Da påstår jeg at dette punktet her skilles ut fra alle andre punkter på grafen ved at her er stigningstallet lik null. Det gjør dette bunnpunktet for denne grafen her helt unikt. Så dette punktet her, det er total enhetskostnad, det x, er lik null. Så det er den som matematisk bestemmer det punktet der, og da kan vi finne den tilhørende x-en. Så x-en er bestemt av denne betingelsen, altså denne betingelsen.
bestemmer x. Det er den x'en her vi skal finne da eksakt. Med andre ord, den deriverte av enhetskostnad av x dx er lik 0. Og da må vi altså derivere den karen der. For TEK er jo gitt ved dette uttrykket. Så det jeg da ville gjort, da ville jeg starte med å skrive om den der på en hensiktsmessig måte. Så la oss se litt på det. Oppgave C. Total enhetskostnad som funksjon av x, den er gitt ved. Her er x'en en fellesnevner. Det betyr at x'en er den samme, står i kjelleren, og er den samme for alle disse ledene. Og fra brøkregning så vet vi da at når den her står i nevneren, altså i kjelleren, så kan x'en gå på hver enkelt av disse ledene. Som sagt, det gjelder når x'en står i kjelleren og vi har en fellesnevner. Altså at x'en er den samme for alle ledene. Og da kan dette skrives som 0,75 x i andre del på x pluss 150 ganger x del på x pluss 85.000 del på x er lik. Og da ser vi at x i andre, der vil den ene x'en gå mot denne x'en, og den kansellere, for når det er gange der, så kan vi kansellere. Og vi står igjen med 0,75 x pluss 150 pluss, og her står det 85.000 delt på x. Men da bruker vi oss av det faktum at 1 over x, det kan vi skrive som x i minus første. Det er hensiktsmessig her, av grunn av vi snart skal komme tilbake til. Og da kan vi skrive det her som 85.000 ganger x i minus 1. Da har vi skrevet denne totale enhetskostnaden på en helt likeverdig og ekvivalent form, det her. Men denne formen er mer hensiktsmessig enn denne når vi skal derivere. Så la oss gjøre det, derivere. Altså, vi skal derivere med hensyn på x av total enhetskostnad, og den skal være lik 0. Og total enhetskostnad er jo det dyre der, altså 0,75 x pluss 150 pluss 85.000 ganger x i minus første. Da bruker vi de regnereglene vi lærte om i en tidligere video, nemlig at den deriverte av x, det er jo lik 1. Altså for vi bruker den generelle regelen, om vi bare skriver opp den her nå, f av x er lik a ganger x i nt, da er den deriverte av x lik a ganger n x i n minus 1. Den må vi gjerne huske i hodet, for den bruker vi veldig mange ganger. Og når vi bruker den på x, så blir den bare 1, så denne blir 0,75. Så deriverer vi med hensyn på x på 150, og det er bare en konstant, så det blir 0. Og så deriverer vi den der, og da får vi konstanten som er 85.000, og så går minus 1, den går ned, da blir det gange, og da må vi ha en parentes, gange x i minus 1, og da skal vi også trekke fra minus 1 når vi har derivert, er lik 0. Så da har vi brukt, når den her virker på hver enkelt, så bruker vi når den deriverte virker på den, så har vi altså brukt denne regelen. Så får vi 0,75, og så blir det pluss og minus gir minus 85.000 gange x i minus andre, og det er det samme som flytter denne i kjelleren, altså x i andre er lik 0. Det jeg gjorde her er at denne karen her, altså x i minus 1 minus 1, er x i minus 2, og x i minus 2, det er det samme som 1 over x i andre. Og vi skal løse med hensyn på x alene,
Så da må vi prøve å få den opp for seg selv, og det jeg da gjør, jeg tar og ganger begge sider med x i andre. Altså, da får jeg 0 ganger x i andre her, som blir 0, ganger x i andre, ganger x i andre. Så det jeg gjør på venstre sida, må jeg også gjøre på høyre sida. Og grunnen til at jeg valgte akkurat det, er at da kansellerer jeg den mot den. Og vi står igjen med 0,75 x i andre minus 85.000 den overlever. Er lik 0 ganger x i andre, er fortsatt 0. Så flytter bare 85.000 på andre siden. 0,75 x i andre er lik 85.000. Og da deler jeg på 0,75. Deler på 0,75. Og så får jeg da x er lik kvadratrota av den mot den. 85.000 delt på 0,75. Setter inn det i kalkisen og får 336,5. Da har vi løst dette her analytisk, og vi ser allerede nå at dette her stemmer ganske bra. Det var oppgave C. Oppgave David. Hva er total enhetskostnaden for den verdien av x, altså 336,5? Hva er den tilhørende enhetskostnaden, altså hva er den tilhørende her? La oss se på det. Da får vi oppgave D. Da må vi sette inn her i denne funksjonen. Og vi kan da for eksempel, så kan vi bruke dette uttrykket, om vi vil, eller vi kan bruke dette, det for så vidt et fett. Så la oss velge det her, for dette og dette er jo det samme. Og vi skal da finne total enhetskostnad minimum, og det er det samme som total enhetskostnad, evaluert ved den verdien der, den eksakte sådanne, som er 336,5, altså denne. 336,5. Altså, oppgaven vår her består i å evaluere enhetskostnaden for den spesielle x-en, som gjør at vi er med minimum 336,5. Og da får vi 0,75 gange x, 336,5, pluss 150, pluss, også det som står der, 85.000 delt på x, og delt på x, og x-en vår er 336,5. Så setter vi det her inn i en kalkulator og får 654,98. Med andre ord, det der var ganske godt, ganske nærme det grafiske og det analytiske, det stemmer veldig godt. Så da ser vi her i oppgave E, grafisk og analytisk løsning stemmer godt overens. La meg bare gi en helt avsluttende kommentar. Og den avsluttende kommentaren er følgende. Når vi er i en situasjon der vi skal finne minimum av en funksjon, for eksempel en total enhetskostnad, og en total enhetskostnad kan gå noe sånn som det her, da vil minimumen inntreffe i bunnpunktet selvfølgelig her nå, og det bunnpunktet er karakterisert ved at stigningen, altså brattheten, det vil si en deriverte er lik 0. Stigningen er lik 0, en deriverte er lik 0. Så igjen da tilbake til mauren vår som er her, og som kryper nedover grafen, så er det negativ stigningstall her, negativ, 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 og akkurat der er brattheten lik 0, og så er vi på vei opp igjen her, og da er altså den deriverte positiv, altså stigningstallet positivt.
Her skal vi ikke ta andre derivasjonstesten som vi egentlig burde gjøre for å forsikre oss om at vi faktisk snakker om et minimum og ikke et maksimum, men det skal vi komme tilbake til senere. Hovedintensjonen med denne videoen er at vi forstår at den deriverte er assosiert ved det bunnpunktet her for en sånn type graf. Så skal vi komme tilbake til andre derivasjonstesten ved en senere anledning.